Det er kaldere og mørkere ute, og nå trekker oss inn i varmen, det nærmer seg jul. Jeg vet ikke om du synes det er vanskelig å finne julestemninger, eller kanskje du synes det er lett. For mange er julemusikk med på å gi oss den roa og streng. En plass der du kan lene deg tilbake og nyte lyden av jul. For 28. gang inviterer Nørve Ungdomskorps til julenattinné. I år har vi med oss Maria Holand Tøsse og koret Voksing fra Langevågen. Fredag 22. desember er du hjertelig velkommen til julenattinné i Voldsdalskirka. Oss gleder oss til å se deg og gi deg en musikalsk opplevelse rett før.